Bowie album for album. Ingen lett oppgave. Han har et par stykk. Å klare det på 30 minutter er nærmest umulig, men jeg skal prøve. David Robert Jones ble født i 1947 i Brixton i London. Etter noen mislykkede forsøk i jazzband, ble han til David Bowie og ga ut sitt første album i 1967, som heter da, treffende nok, David Bowie. Oh ja, Uncle Arthur closes shop, screws the tops on all the bottles, turns the lights out, locks it up, climbs across his bike and he's away. Cycles past the gasworks, for allerede i første studioalbum skilte Bowie seg ut. Året var 1967. Hendrix hadde akkurat slått gjennom og erobret rocken. David Bowie fikk gjøre som han ville i studio, så han overførte like så godt en musikal til vinyl. Han dikta opp et knippe karakterer og tonesatte livene deres når man ble om. Med blåsere, strykere, blokkfløyter og et hvilket som helst annet instrument enn gitar. Og spesielt ikke elektrisk gitar. Musikken var teatralsk og hadde ekka britisk music hall-tradisjon. Veien til biseksuelle Ziggy virka veldig lang i 1967. Men allerede nå ser vi hans mot til å gå egne veier. Og dette er en del av stien frem mot den Bowie og alle de Bowie-ene vi så gjennom livet hans. Det begynner å ligne noe. Ground control to Major Tom. Ground control to Major Tom. Space Oddity kom i 1969. Ground control to Major Tom. Denne her sangen ble brukt som musikk til BBC sin dekning om månelandingen samme år. Bowie er nå ikke til å kjenne igjen stilmessig fra utgaven i 1967. Borte er musikalske sanger om London, han har latt håret gro, slengbuksene er på, han spiller kassegitar og spiller ordfrommenes ord à la Bob Dylan. I et intervju med Melody Maker i 1967 sa han at dette var hans comeback. Han hadde drevet med miming faktisk i 2 år. Han sa selv at han satt ikke musikken så høyt lenger, det var ikke så viktig for han. Han ville bare prøve seg til å se om det fortsatt var noe for han, liksom, litt der. Men kanskje var det bare at han ikke helt følte at han var god nok til å stille noen forventninger til seg selv. Det kan gå til henne. Miminga Bowie drev med var på mange måter noe som ga grobunn til karakterene i hans senere karriere. Takket være en mimeartist som heter Lindsay Kemp, fikk Bowie lære av den beste. Og resten av karrieren ville Bowie mime etter den beste. Men å ta ting og musikken til et nytt nivå. Og nå, folkens, nå nærmer det seg Ziggy-tid. Det er ikke helt der enda. Nærmer seg. Og nei, det er ikke en Nirvana-låt. Absolutt ikke en Nirvana-låt. En av grunnene til at Bowie tok frem den låten her og begynte å spille den på konserter igjen, var at det var ikke en Nirvana-låt. Nok et solid album i 1970. Skrev på en tid da Bowie dro inn royalties og tjente penger på Space Oddity, og kunne kjøpe seg hus og omgi seg med kreative mennesker. Som senere skulle bli med på reisa og være med i bandet hans. Og nå begynner vi virkelig nærme oss her. Kommer en liten perle. Jeg hørte visst da. But her friend is nowhere to be seen. Now she walks through her sunken dream. Hunky Dory kom i 1971, og nå går det fort.
Nytt album året etter The Man Who Sold The World, som skiller seg helt totalt ut fra albumet han ga ut året før. Om denne tida og låtskrivingen, sier Bowie i 2011, han tar i bokmål. Jeg var, nå må jeg faktisk gå hit, for det har jeg skrevet så stygt at jeg skjønner ikke hva jeg skrev. Han sier i boka her om Hunky Dory, jeg var ikke R&B, jeg var ikke folkrock, og jeg så ikke noe poeng i å rendyrke en enkelt sjanger. I stedet likte jeg ideen om å spleise Little Richard med Jack Brel og la Velvet Underground backe dem. Hvordan ville det høres ut, sa han. Plata i seg selv skiltes ut. For han var en periode etter The Man Who Sold The World 1970 på promoturné i USA i 3 måneder. Da sa han i det samme året etter Hunky Dory at da jeg kom hjem skrev jeg musikk på en ny måte. Han fikk også nytt plateselskap i RCA og et helt nytt band. Og på denne platen så gjemmer han ikke så bak et alter ego som han senere vil gjøre. Låtskriveren Bowie trer virkelig frem i lyset og skinner. Og ja, det her er veldig sånn, altså, det er ikke noe objektivt foredrag det her, bare så ikke vet jeg. På samme tid får David og Angie Bowie sønn Zoe Bowie. Angie Bowie sin influens på Bowie er diskutert. Angie Bowie vil si at hun var instrumental i hans utvikling. Andre vil si at hun var en gold digger. Så jeg tror nok kanskje at hun var en styrke for ham på den tiden, fikk ham til å omfavne sitt virkelige jeg. Hvor jeg bare gæren etterpå. Og nå, nå har vi sykket. The Rise and Fall of Ziggy Stardust and the Spiders from Mars fra 1972. Av mange kalt tidenes viktigste album. Spekka med låta av ytterste klasse. Han sa senere at jeg ble Ziggy Stardust. David Bowie forsvant bare ut av vinduet. Alle overbeviste meg om at jeg var messias, og jeg gikk meg vill i denne fantasien. Forbindelsen var Ziggy en blessing. Han ble kanskje en curse, for han tok over David Bowie. Populariteten til Ziggy eksploderte for fulle hus over hele verden. Dette rommesten var noe folk ville ha. I ettertid har Bowie sagt at han trengte han Ziggy for å rett og slett komme ut av skapet i sånn måte. Og være fremover entertainer han ville være, og ta på seg en maske. En annen ting han har sagt er det at alle de her karakterene han har hatt, alle de forskjellige stilskiftene, har vært rett og slett at han ville tilnærme seg de samme temaene på forskjellige måter. Han skrev, så han sa for noen år siden at han jeg skriver om kjærlighet, ensomhet, savn og lengsel. Det er alt jeg skriver om, men jeg prøver alltid å tilnærme meg temaet på en ny måte. Det er det som gjør det interessant for meg, og det er det som gjør det så genialt. Han bare skiftet litt personlighet for å skrive musikk. Fantastisk. Low kom i 1977, og Bowie sa i 1999, jeg tror jeg har fått litt kokain selv i dag. Gjennom sløret av desperasjon på Low finner jeg en slags optimisme. Jeg kan høre hvor de virkelig kjemper og for å bli nykter. De 3 albumene med Low, Heroes og Lodger ble en del av den såkalte Berlin-trilogien. Bowie og Iggy Pop dro til verdens heroinhovedstad, Berlin, for å bli nykter. Kjempegod idé. Utrolig nok så funket det.
Og Berlin var en annen by da, de var delt av, som mange vet, delt av en mur, og det var ikke den rikdommen og fremgangen som vi ser i dag. Og de var der og ble nykter, og klarte faktisk å lage mye mer bra musikk. De tre platene av Berlin-trilogien er mange kalt hans mest geniale verker. For eksempel Heroes er en hyllest til dem som klarer å komme seg ut av narkotikahelvete. Og Lodger, som kom i 79, det året jeg ble født faktisk, er en plate som ikke alle...